Ja, ærede landsmøte og dirigenter. Først vil jeg si tusen takk til utvalget for et godt stykke arbeid. Mye godt lesestoff her, blant annet om hvorfor New Public Management ikke fungerer ute i samfunnene våre. Hovedutfordringen er godt oppsummert på side 9, der det står at det økende omfanget av måling tar fokus bort fra selve målene. Så vil jeg gjerne komme med noen innspill. Det foreslås at vi skal begynne i kommunene, og det er fornuftig det, men det blir litt mye bygging og sikring og styrking som avhenger av kommunepolitikernes innsats til hver tid. Og selv om vi skal male kommune-Norge grønt til høsten, så er vi jo dessverre forgjengelige. Sånn at jeg håper at vi i det videre arbeidet kan få noen litt mer konkrete verktøy som vi kan på en måte innarbeide i kommuneorganisasjonen. Og så mener jeg at vi må vokte oss for at vårets medisin ikke blir like detaljert når dette skal formidles ut som vi opplever at dagens løsninger er. De to hovedsatsingsområdene er lokalt tillitsløft i kommunene og forenkling av digitalisering og gjennomdigitalisering. Et av punktene er bruk av enklere språk. Og her i det videre arbeidet så håper jeg at vi både i egen organisasjon og ikke minst ut til innbyggere og velgere, at vi klarer å bruke litt enklere språk. Vi må kanskje forklare til den gjengse førstegangsvelger hva et direktorat er, hva utfordringen er med foretaksmodell. Det er ikke alle som kjenner til det. Og så må vi bevege oss bort fra begreper som faglig autonomi, kanskje, og formuleringer som å benytte innsamlet digital informasjon til å bruke tilpass og effektivisere kommunale tjenester. Men til slutt så vil jeg foreslå strykpunkt i linje 66 på side 17, da flereårige økonomiplaner er ivaretatt gjennom kommuneloven, eller i alle fall få en tilbakemelding på det. Men jeg ønsker oss all mulig lykke til i det videre arbeidet med en sårt tiltrengt tillitsreform for ansatte, både privat og offentlig. Takk.